Ja. Vi skal spille en sang som vi har laget selv, og som mange har kopiert etter oss. Men her har dere original. Kan du få litt mer klang der bak, gutter? Ja, der kommer vi. Ja, der er vi. Er vi klare? Klokken var kvart over åtte. Du kom med en bris og et smil. Du ville jo jeg bare måtte. Så rart at det ikke var tid. Shut up!